Nina Løseth, det her har jeg drømt om å få sitte her og skravle med en alpinist i verdensklasse. Det lov å si det. Veldig hyggelig. Ja, ja, ja. Du midt i sesong da nå. Ja. Veldig, veldig hyggelig. Og vet du hva? Jeg skal bare melke deg for hva det har vært med treningstips jeg nå. Fordi en ting jo at man trener mye og glad i det, men du har det jo som fulltidsjobb faktisk. Mm. Ja, ganske heldig. Ja. Ja. Du trener, hvor mye trener du sånn cirka hver dag? Ja, på sommeren så er det 2-3 ganger om dagen. Ja. Så da er det spise, trene, sove, og så går det sånn helt. Så hvis du da skal gi tips til oss vanlige, dødelige treningsjenter, hva sånn dine topp 3 tips da? Nei, jeg vil si nummer 1 så må man finne ut hvorfor man ønsker å gjøre det. Så det å finne sin indre motivasjon, det tror jeg er veldig viktig for at du skal kunne etablere rutiner og fortsette med det. Ikke bare holde på i 3-4 uker. Ja, og gjøre det liksom til en del av seg selv. Ja, det er nummer 1. Nummer 2 vil jeg si variasjon i øktene. Og det siste, det vil jeg si er å utfordre deg selv. Det er kanskje det vanskeligste punktet. Komme seg ut av komfortsona. Og gjøre ting som du kanskje synes er litt ubehagelig der og da. Men etterpå, den følelsen man får etterpå når man går ut av komfortsona, det er den beste følelsen. Men kan det være så lett som å stikke på en Zumba-time, liksom? Ja. Så lett, men så vanskelig. Og det er det verste jeg vet. Ja, vi hadde dans i sommer, ja. Og det var smertefullt. Mm. Det var flaut. Men vi lo jo. Vi lo jo av det. Og så tok ikke vi oss selv så tidlig. Og så fikk vi ble faktisk mer koordinerte og litt sånn løsere og ledige og fant ut at det var faktisk ikke så innmari skummelt. Mm. Og det var veldig, veldig gøy. Ja, for du trener da alltid sammen med andre, altså de du står på ski med. Ja. Ja. Er det, trener dere bare jenter eller er det med gutter også? For det meste så er vi kun jentene sammen, ja. Men gutter er jo der, vi er jo alle på en måte på samme lokasjon på Olympiatoppen på sommeren. Er det sånn, når man er toppidrettsutøver oppe på Olympiatoppen der, sminker du deg liksom før trening da, eller gir du fullstendig beng i sånne ting? Det spørs, alt spørs på dagsformen min, ja. Og hvordan jeg føler meg. Og som regel så har jeg pyttelitt pudder på nesa og haka, og så har jeg litt mascara. Altså hverdagen går jo, ja. Så jeg orker ikke å stå opp 20 minutter tidligere enn jeg må. Da er den ekstra søvnen, ja. Den er viktigere for meg. Det går utover mat og søvn. Ja, så jeg prioriterer. Men litt sminke til hverdagen, det liker jeg å bruke. Men liksom bare sånn generelt liksom skjønnhetsrutiner, hvordan er det når man er toppidrettsutøver? Fordi det er jo som du sier, det går på trening, og det er mat, og det er søvn. Mm. Og det å dille og dalle masse med hår og hud og sminke, det er jo ikke noe du har tid til. Nei. Men hva er det liksom du sverger til da? Nei, altså det å ha rutine med å fjerne sminke, det tror jeg har kommet med alderen nå. Så hvis jeg bruker sminke og det å rense og ha en ordentlig god rens, så da er det snakk om å være effektiv. Da bruker jeg simpel serviettene som regel. Det er den grønne pakka. Den grønne pakka. Som vi alle kjenner. Ja, og den er helt super å ha med seg på tur. Og da tar liten plass. Det er effektivt. Den er skånsom mot huda, parfymfri. Og jeg som er såpass mye ute, jeg får veldig tørr hud. Ja. Men den funker. Det er jo viktig, også når man er toppidrettsutøver. Det er litt godt å høre egentlig, at du også er liksom menneskelig, sånn som oss andre. Mamma har jo sagt til meg i alle år at jeg må ta vare på huda mi. Ja. Men først de siste 4-5 årene så har jeg begynt å... Så da er det variasjon i treningshverdagen er viktig. Ja. Da kan jeg faktisk teste alle programmene i ShapeUp hver eneste måned. Man kan faktisk det. Bra. Og så er det det med å finne ditt hvorfor. Altså hvorfor skal du drive med det du gjør da? Og nummer 3 var da variasjon, finne ditt hvorfor, ut av komfortzonen. Ja. Det må man aldri glemme. Ok, der fikk du det.